Zwei. VL Drama Trevi Teller, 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 Drama Trevi Teller. Hallo. Velkommen til Volda. Tusen takk. Jeg digger Volda. Det er dødsfett. Det er tidenes plass. Ja, dere er storbygutter for alt det gjelder. Kunne dere tenke dere å ha bodd på landet? Vi kunne tenkt å ha bodd... Du vet, tenkt meg å ha bodd på landet. Hvor enn det er hash marijuana joints. Ja, det er essensielt. Stemmer dere for vinterby eller sydenby? Stemmer for god stemning. Hvis det er snø og kaldt og sånn, da kan du bruke fete jakker eller sånn. Ja. Så denne her, North Face jakken, koster 5-6 tusen liksom. Ingen problem. Jeg driter i den her. Så lenge du er varm liksom. Stilongs, Heli Hansen. Du må ha stilongs på deg, for ellers så fryser du ballene dine av, og så kan du ikke få kids, og da sitter du i en situasjon. Kakao med eller uten krem, eller ingen kakao i det hele tatt? Bare masse kakao med krem. Og marshmallows, ja. Og non-stop. Jeg tenkte på det. Non-stop, ja. Oh. Har dere en favorittsetning, en rap-setning som er den kuleste av de kule? I also like making money on the corner. En jente som kan karate, eller en jente som kan lage mat? Begge deler. Begge deler. Det er en dilemma, ja. Det er en av delene. Ikke noe dilemma i min verden. Hvorfor dilemma? Liksom? Ja, hvorfor holder du på med dilemma? Jenten min kan lage mat og karate samtidig. Så det er ikke noe problem. Dilemma er litt sånn her, det skjer jo ikke uansett, liksom, ja, ville du tatt 100.000 for å suge kuk, eller ville du liksom dødd? Sånn, nei, men hvor til havner du i den situasjonen der egentlig? Aldri. Tinder, er det kjempebra eller teit? Det er ikke noe galt i det. Nei. Den flipsiden av sånne homoseksuelle bruker Tinder, de er for mye flere treff enn det heteroseksuelle folk får. Ja. Så for rundt hele, liksom, hele linjen så er det dødsbra, altså. Har dere noen andre partytriks bortsett fra plystringen? Partytriks. Hei, hei, alle på fest. Hei, hold kjeft, jeg skal ikke lage jævlig fet partytriks. Og bare, shh. Ønskespørsmål. Hva er det du sier, Tone? Har du spørsmål? Hva sier jeg, Jenny? Jeg vet ikke. Men kan jeg stille deg et spørsmål? Det kan du. Det er fett da. Ønskespørsmålet mitt er, hva spiste du til middag i dag? Jeg spiste spaghetti med fløte og masse bacon. Det er nice da. Ja, det var kjempebra. Nice. Ja, det var veldig. Hvis dere kan ha en konsert hvor som helst i hele verden, hvor er den? Volda og Rocken. Volda og Rocken. Ja, det er dødsfett. Jeg digger Rocken. Alle de her som har vært her og gjort lyd, og lyden er helt fantastisk, og plassen, og jeg digger det er så jævlig fett. Ja, jeg gleder meg kjempe mye til i kveld. Jeg må si at jeg er fan. Åh, så gøy, jeg er fan av dere, sier student-tv. Ja, det er kjempebra. Fan av yoghurtene og masse bacon. Ja, og fløte. Og fløte, kjempebra. Det er jævlig mange gode ting. Tusen takk selv. Twitter.com, du yoghurtene. Sjekk det ut. Vi skal i fengsel.